navn er Julia. Og jeg heter Vetle. Vi går musikk her på Vågen, og nå skal vi ta dere med på en liten guidet tur gjennom skolen. Og her er det varm mat servert hver dag av de fantastiske kantinedamene vi har her. Det er påsmur og drikke, og hver fredag så er det også fredagskos, som er en dessert, enten bolle eller brownie eller noe sånt som er i kantina. Noe som er veldig, veldig godt. Nå står vi ut forbi Vågensalen, som er hovedscenen som vi har her på skolen. Her har vi masse forskjellige konserter. Vi har blant annet huskonserter i onsdagspausen av og til. Det er også her vi har store samlinger hvis folk på skolen skal samles. Og hvis vi lister oss inn nå, så tror jeg vi kan få et glimt av noen elever som har kortime. Til tredje etasje, der vi musikkelever bruker mesteparten av tiden vår. Alle elever på Vågen får tildelt hvert sitt skap, så ut ifra hvor stort instrument du har, så får du enten et stort eller et lite skap. Jeg som spiller fiolin har blant annet et større skap, som har god plass til å ha både instrument og alle bøker. Og nå er vi i det gangen. Her har en del musikklærere kontor, og vi har også en del grupperom som vi kan jobbe med skole, eller for eksempel i teamen hvis vi har gruppearbeid, så er det grupperom som er tilgjengelige for oss. Som for eksempel her. Nå har vi beveget oss over i B-gangen, og det er her det meste av selve musikken skjer. Her har vi langs hele gangen mange pianorom som er tilgjengelige både for undervisning og for øving, hvis du skulle ønske det, både før, etter og i fritimer du har på skolen. Nå står vi på et av skolens mange bandrom, og disse blir brukt i forbindelse med fag som samspill, formidling, men de er også til disposisjon hvis du for eksempel har lyst til å jamme med bandet ditt på fritiden eller øve til eventuelle huskonserter. Nå står vi i tegnesalen, og som dere kan høre, så er det veldig fin akustikk her inne. Her arrangeres det, i motsetning til salen der nede, klassiske huskonserter som er tilrettelagt for mindre besetninger og klassiske instrumenter som ikke trenger lydanlegg. Så her settes det opp stoler, sånn at publikum kan komme og nyte fine klassiske konserter. Nå står vi inne i skolen sitt studio, og her blir det gjort forskjellige lydopptak. Og de som har laptop som hovedinstrument, de har også instrumenttimene sine her inne. Så kan vi vise litt rundt her, inne i dette rommet, er det opptak av vokal. Så her er det mikrofon, notestativ, headset. Og så kan vi gå videre inn i hovedinnspillingsrommet. Og her kan vi ta opp lyd fra alt fra piano, marimba, du kan forsterke gitaren din, og alt blir smelt sammen i mikspulten der inne. Vi har også trommestudio her inne. Selv om mye av hverdagen på musikken består av musikalske fag, så har vi også vanlige realfag, og nå står vi i skolens lab, hvor naturfags- og fysikkundervisningen foregår. Nå sitter vi inne i et av skolens mange undervisningsrom for fellesfag. For som sagt, så har vi ikke bare musikalske fag, men vi har også vanlige allmennfag. Og hvis du ønsker, så har du mulighet til å ta flere realfag som valgfri programfag. Nå sitter vi i et av skolens mange auditorium, og vi har opp til 10 auditorium her på skolen, i ulike størrelser, og dette er et av de mindre.
Men de største har også plass til opp til 120 elever på en gang. Det som er fint med dette rommet her, er at det også er bandrom. Som vil si at da kan elever stå framfor her og ha konserter, mens publikum kan sitte her og nyte musikken. Mm. Nå har vi kommet til kantina, og som dere ser her er det mange sitteplasser og veldig koselig sted å være sosial i lunsjen. På denne siden så har vi også en mindre scene, hvor det hender at det er små konserter og ting som skjer under lunsjpausen. Til venstre for oss nå så har vi et av skolens mange større øvingsrom. Her ser vi også en gruppe som øver på sine korpartier, men det er også typ orkester og korps som har øvelser i disse rommene her. Nå skal vi opp en etasje til biblioteket, og da kan vi velge å enten ta trappene, eller hvis du for eksempel har med deg et tungt instrument eller har noen andre grunner, så kan du også ta heisen. Men for helse sin skyld så er det anbefalt at vi tar trappene. I alle gangene på skolen så har vi masse flotte sofaer, som dere ser her. Akkurat nå så er det undervisning, og da blir det ikke så veldig mye brukt. Men vanligvis i friminuttene så er det alltid folk å finne i disse sofaene her. Nå har vi kommet til biblioteket, og her kan du komme hvis du vil for eksempel jobbe med skole, eller finne en bok du har et fag i, eller gjøre noe kreativt. Her for eksempel har vi Makerspace. Vil du virkelig fortelle litt om hva som finnes her? Ja. Her kan du komme for å gjøre masse forskjellig. Vi har veldig mange verktøy som elevene har, som er til disposisjon for elevene. Blant annet 3D-printere. Vi har foliekuttere og klestrykk. Som alle elever har lov til å bruke når de måtte ønske. Og i forbindelse med undervisning i visse fag. Skolen ligger midt i Sandnes sentrum, og det er kort vei til butikker som kan benyttes i pausen. Vi har også en god relasjon med Sandnes kulturhus, som blir brukt av elever i ulike sammenhenger. Da er vi ferdige med vår guidet tur på Vågen gjennom det som vanligvis skjer hos musikkelevene. Så hvis du ønsker en kreativ, annerledes og spennende skolehverdag, så anbefaler jeg deg å søke musikk på Vågen videregående skole.